Hei. Hei. Vi sendte deg en intro til den nye informasjonsfilmen. Skal vi se på den? Det gjør vi. Ok. Her igjen. Ok. Det gjelder bare forresten like kult, da. Ja. Ja. Hallo. Forbedret kvalitet på boken. Og lagt til en funksjon som gjør at de lettere skal kunne gi tilbakemelding til ledelsen, hvis de har noe. Ja, jeg vet det. Hjelpe deg å holde opp noen lapper, som du egentlig bare kan lese, tenker jeg. Ja. Jo. Velkommen til en dødsskill film om kvalitetssystemet. Kutt. Det var ikke så veldig kult. Nei. Du, hva kan vi gjøre annerledes? Vi kan ta det på engelsk, kanskje? Jo, bro. Welcome to a chill film about the quality system. The quality handbook has some funky rules about how to do cool stuff to make sure you get the best education possible. So, click your boxer to check it out, you. Du, dette blir jo kjempekult. Jeg bestiller marsipankake med en gang. Ekstra marsipan? Ja! Veldig sporty av deg. Stopp en halv. Vi har jo glemt noe av det viktigste her. Det er at både ansatte og studenter kan gi innspill på dette her systemet på nettet. Bruk nettskjemaet.